Why didn't you want to do the role? He wanted you to do it. I can't work with him. We can't really talk. My father is a very difficult person. Du kan ikke bare late som han ikke er i byen, kan du det? Hva prøve? Er det han? I wish that I knew what I know now. When I was younger. Hvordan går det med filmen da? Hvordan er det å jobbe med Rachel Kemp? Det er på tiden at vi setter oss ned og prater, du. Gjør ikke det? Jeg synes kanskje det er litt vanskelig, Anna. Jeg vet at det har vært svårt for deg. Jeg kjenner igjen meg i det. Hvordan ble du en så bra person med den oppveksten vår? De två er jo det beste som har hendt meg. Best som har skjedd deg? Skulle vært der litt mer da?